Her vet du, her har vi Terboven på glassplate under 2. verdenskrig. Nå er vi i NTBs arkiv. Dette er et arkiv som har ca. 25 millioner bilder. Det er arkivene til NTB, VG, Aftenposten og Aktuell. Alt fra glassplater, sånn som dette, til negativer, dias, positiver. Og vi skal nå digitalisere hele arkivet på 25 millioner bilder i Nasjonalbibliotekets store digitaliseringspark i Mo i Rana. Bli med her, da. Kom med her. Her har vi kongehuset. Her ser du kong Olav sammen med en prest. Det er et bilde som ikke er sånn veldig kjent. I dag så er det tre arkivarer som kjenner dette bildet. Dette er en visuell skattekammer for oss. Det har vi lyst til å åpne opp nå for alle sammen. I samarbeid med Nasjonalbiblioteket så skal vi nå digitalisere og gjøre denne samlingen tilgjengelig for alle. Nå er vi endelig her i Mo i Rana, i digitaliseringsfabrikken til Nasjonalbiblioteket. Så nå har jeg tatt med meg den litt fillete konvolutten her med den glassplaten vi har sett på tidligere. Så nå skal vi se hva de kan gjøre med den. Bli med her. Hei, Kjetil. Hei, Kjetil. Du har med deg det første av 25 millioner bilder. Dette er fra Nazi-arkivet vårt. Det som har vært greia våre har vært å klare å finne gode løsninger for å digitalisere de ulike formatene. Og det der er jo et format som vi må behandle nok som manuelt. Ja, så vær så god. Da gir jeg det forsiktig over til deg. Her er vi kommet inn til fotodigitaliseringen i Nasjonalbiblioteket. Her sørger vi jo for å få overført fotografiene fra analoge medier over i den digitale verden. Når vi gjør den digitaliseringen, så skjer det på, gjør vi det på veldig mange forskjellige måter. Og der kommer han fram. Det er fra de mest manuelle operasjonene, det vil si for eksempel glassplate, der vi tar ett bilde. Så i andre enn så har vi da avisfotoarkiv, positive, altså der vi kan produsere en 500 000 bilder i året. NTB er et gigantisk arkiv, det er Norges største fotosamling. Vi får en billedsamling som vil dekke det aller meste av det som har skjedd av hendelser. Det er jo 100 år med visuell pressehistorie. Ekstremt spennende både innholdsmessig og en veldig stor utfordring for oss, altså rent sånn her fysisk, rett og slett. Altså, det er mye, veldig mye. Altså, om du tar ett sekund eller tre sekunder for oss å scanne det bildet, det har enormt mye å si når samlingen blir så stor. Ja. Så det skal vi prøve å være smart i forhold til fin metodikk som gjør at det her på et eller annet slags vis blir en overkommelig oppgave. Ja. Når bildene er ferdig scannet her nede, så blir de da overført til magasin. Og magasin i dette tilfellet, det er Nasjonalbibliotekets sikringsmagasin som ligger i fjellet i Mo i Rana. Har stabilt klima, 35% fuktighet, 8 grader, mørkt, brannsikkert. Det er Norges beste forhold for bevaring av dette for evighet. De digitale filene blir det overført til det digitale sikringsmagasinet som også ligger i fjell. Der får de da tilnærmet evig liv. Men bevaring i seg selv er jo ikke så veldig interessant dersom filen ikke brukes. Og det er jo det andre foten vi står på i Nasjonalbiblioteket. Enten fra oss eller fra andre så må allmennheten få tilgang på det materialet vi digitaliserer. Og det er jo en del av NTB-prosjektet, det er jo det at alle skal få tilgang til det her materialet via nett.